som nå omringet og truet av ISIL. På en kafé i Oslo med sterke norske røtter sitter en ny norsk kurdere som desperat prøver å få nordmenn til å forstå. Det har jo livet hver eneste dag i konfrontasjoner som vi ser bedre. Vi er samlet for å prøve å få oppmerksomhet om det som nå skjer i Iran. 4 av dem som er til stede yazider, sekten som nå forfølges av ISIL. Han prøvde å ringe en slektning som er omringet i en landsby av ISIL. Siste prat var 3:30 i dag. ISIL ga alle i landsbyen en tidsfrist, fortalte slektningen. Tidsfristen for å konvertere går ut i dag for de 600 yazidene. Hans slektning sier han ikke vil konvertere. عاقبة الإسلام بمن جهاده هذا تكشتنا يقول من نبي من الإسلام بلا من هنا كل من نبي من جهاده شر هذا مثلا يزيديا. Ni norske kurdere på en kafé. Det er lite de kan gjøre. Det eneste håpet er de kurdiske soldatene og USAs bomber. Ekstremværet Lena herjer